yapma. Shit, bunlar falan. Aa, Tuga. Nice. Banar. Kom opp da. Yes. Mars, bare kaller du seg. Etter skudd, da. Vapen, ass. Hvor mye skudd har du? Holder seg sammen. Vi stekk. Trenger du noe ammo, eller? Det er fyrene, det er sikkert fyrene. Du, her er noe ammo. Hvor er det? Her oppe. Du, det er han som hadde hus her. Oppe her. Der. People, watch out. Ja, vi sprenger ned, kom an. Det er flamme i huset. Drit, jo. Ja, du dør ned her. Og det er i hvert fall veien her. Klar, om... Han vil jo være her, beklager. Hvis vi klarer å komme oss inn her. Har du sprengstopp med meg? Nei, står du. Dude, let us in. What? Skyt han, skyt han, skyt han. Skyt han her. Skal ikke skyt han her. Open the door. How about no, and I kill you? Snakka med oss, eller? Go away. Yeah. Seriously, we have C4 with us. Kom nu framför då. Åh helvete. Spring, spring. Shit. Stinga i alla fall. Helvete. Kom igen.